Jesus metter 5000, går på vannet og sier, «Jeg er livets brød.» Jesus dro over til den andre siden av Galileasjøen, som også kalles Tiberiassjøen. En stor folkemengde fulgte etter ham fordi de så tegnene han gjorde da han helbredet de syke. Jesus gikk opp i fjellet, og der satte han seg sammen med disiplene sine. Påsken, jødenes høytid, var nær. Jesus løftet blikket og så at en stor folkemengde kom til ham. Han sa da til Philip, «Hvor skal vi kjøpe brød, så alle disse kan få noe å spise?» Dette sa han for å prøve ham, for han visste selv hva han ville gjøre. Philip svarte, «Brød for 200 denarer er ikke nok til at hver av dem kan få et lite stykke.» En annen av disiplene, Andreas, bror til Simon Peter, sa da til ham, «Det er et barn her, som har 5 byggbrød og 2 fisker. Men hva er det til så mange?» Da sa Jesus, «La folket sette seg.» Det var mye gress på stedet, og de satte seg ned. De var omkring 5000 menn. Da tok Jesus brødene, ba takkebønnen, og delte ut til dem som satt der. På samme måte delte han ut av fiskene, så mye de ville ha. Da de var blitt mette, sa han til disiplene, «Samle sammen stykkene som er til overs, slik at ikke noe går til spille.» De gjorde det, og etter måltidet fylte de 12 kurver med stykker som var blitt igjen av de 5 byggbrødene. Da folk så det tegnet Jesus hadde gjort, sa de, «Dette må være profeten som skal komme til verden.» Jesus forsto at de ville komme og tvinge ham med seg for å gjøre ham til konge. Derfor trakk han seg bort igjen og gikk opp i fjellet, helt alene. Da det ble kveld, kom disiplene ned til sjøen. De gikk ombord i en båt for å dra over til Kapernaum. Det var allerede mørkt, og Jesus var ennå ikke kommet til dem. Sjøen gikk høy, for det blåste en kraftig vind. Da de hadde rodd omkring 25 eller 30 stadier, så de at Jesus kom gående på sjøen og nærmet seg båten, og de ble redde. Men Jesus sa til dem, «Det er jeg. Vær ikke redde.» De ville ta ham opp i båten, og straks var den ved land der de skulle legge til. Dagen etter var det enda mange mennesker på den andre siden av sjøen. De hadde sett at det bare var én båt der, og at Jesus ikke var gått ombord i den sammen med disiplene. De hadde dratt bort alene. Noen båter fra Tiberias la nå til nær stedet hvor Herren hadde bedt takkebønnen, og de hadde spist brød. Da folk så at hverken Jesus eller disiplene hans var der, gikk de i båtene og dro over til Kapernaum for å lete etter ham. De fant ham på den andre siden av sjøen og sa til ham, «Rabbi, når kom du hit?» Jesus svarte, «Sannelig, jeg sier til dere, dere leter ikke etter meg fordi dere har sett tegn, men fordi dere spiste av brødet og ble mette. Arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som består og gir evig liv, den som menneskesønnen vil gi dere. For på ham har far Gud selv satt sitt seil.» Da sa de til ham, «Hvilke gjerninger er det da Gud vil vi skal gjøre?» Jesus svarte, «Dette er den gjerning Gud vil dere skal gjøre. Tro på ham som Gud har sendt. Hvilke tegn gjør du, så vi kan se det og tro på deg?» Jesus svarte, «Dette er den gjerning Gud vil dere skal gjøre. Tro på ham som Gud har sendt. Hvilke tegn gjør du, så vi kan se det og tro på deg? Hva vil du gjøre?» spurte de. «Våre fedre spiste manna i ørken, slik det står skrevet. Brød fra himmelen ga han dem å spise.» Jesus svarte, «Sannelig, sannelig, jeg sier dere, Moses ga dere ikke brød fra himmelen. Det er min far som gir dere det samme brødet fra himmelen. Guds brød er det brødet som kommer ned fra himmelen og gir verden liv.»
Da sa de til ham, «Herre, gi oss alltid dette brødet.» Jesus svarte, «Jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal ikke tørste.»